Hallo alle sammen. Her er jeg på Deutschmannske biblioteken på Stovner og prater med en venninne, eller ikke bare venninne, hun er min lærer også. Og hun skal presentere seg og fortelle litt om hva synes hun er beste måten, eller hva er den riktigste måten å lære seg språket og sånne ting. Hei. Hei, hei. Hva heter du? Jeg heter Sigrun Aas, og jeg jobber som bibliotekar her på Deichmanske bibliotek på Stovner. Flott. Og Sigrun, hva er du utdannet som her? Jeg er utdannet bibliotekar. Jeg har gått bachelor i bibliotek og informatikk på Høgskolen i Oslo, og så har jeg studert nordisk litteratur på Blindern på universitetet. Mm. Du er sikkert den rette personen for å stille et par spørsmål om hva synes du, på hvilken måte læres et fremmed språk lettest? Jeg tror når du skal lære et nytt språk, så kommer du ikke unna grammatikken. Så det er veldig viktig å lære seg den grunnleggende grammatikken. Men jeg tror at det kan du mye lese deg til selv ved å gjøre oppgaver og lese bøker om norsk grammatikk. Men man er nødt til å praktisere det for å kunne få det til å feste seg, og for å kunne utvikle seg, og for å lære hvordan man uttaler og få gleden av å bruke språket. Så derfor er det kjempeviktig når man lærer et nytt språk at man får brukt det mye, praktisert det mye og prøver seg frem. For det er annerledes når man sitter og pugger noe og bare lærer seg grammatikken. Så blir det noe helt annerledes når du skal begynne å snakke høyt. Mm. Riktig. Kanskje å ikke være redd og prøve å befinne seg i mange forskjellige situasjoner. Mm. Ikke bli redd og dumme seg ut. Mm. Det er nødvendig for å lære seg noe nytt, ikke sant? Absolutt. Og det er, jeg tror ikke jeg kjenner noen som ikke synes det er hyggelig at noen begynner å snakke med deg, og at de ikke gjør noen ting i starten, at du ikke, kanskje ikke sier alle ordene rett. Kanskje du til og med må bruke litt av et engelsk eller noe sånt noe i tillegg. Men benytt enhver anledning til å snakke. Det kan være når man venter på bussen, i butikken, møte folk på gata, bare snakke om små ting og spør mye. Hmm. Og være nysgjerrig, ikke være sant? Nysgjerrig, veldig bra. Det er kjempeviktig. Du synes at en god kombinasjon av å lese grammatikken, lytte, og i hvert fall prøve å snakke, er den viktigste. Og alle de sekvensene må man forene i en enheten, ikke sant? Man må kombinere det, så man må sørge for å en ting kan være at man kan se på TV på det språket man vil lære seg. Til og med musikk kan noen ganger være fint. Man kan for eksempel, hvis det er mulig, å se på TV med lyden på det språket man skal lære, på norsk i det tilfellet her da, og så ha undertekst på engelsk eller et annet språk som man kan godt. Og i tillegg kanskje Sigrun å prøve å gjenta det som han hører. Absolutt. For det er mange lyder som er veldig annerledes på norsk enn på andre språk. For eksempel O og U vet jeg er vanskelig for mange, vokalene. I og I? Det høres nesten likt ut, samtidig så kan det høres veldig feil ut. Hvis ja. Hva, etter din erfaring, hva vi utlendinger sliter mest med? Uttale seg sikkert, men uttale seg av hvilken bokstaver? Er det de vokalene som er typisk for norsk, som i? Ja. Ja, som vi har nevnt nå. Det er de som jeg nevnte, ja. Forskjellige vokaler, forskjell mellom U og O. Og samtidig så er det jo ikke alltid, for eksempel, O skal uttales på samme måte.
Og så kan det også være noe som er vanskelig. Det synes jeg er vanskelig på andre språk også. Preposisjoner. Da er det ofte veldig lett. Man kan snakke nesten perfekt norsk, men så snakker du feil preposisjoner. For eksempel, jeg går i skole i stedet for på skole. Det er veldig mange som sier. Og da er det sånn, da kan man høre veldig fort at ikke at det gjør noe, men det er veldig typisk. Du, takk for et hyggelig prat og ha en fin helg. Bare hyggelig, tusen takk for at jeg fikk fortelle det. Det er jeg som skal takke til deg. Takk, takk. Ha det, god helg.